Ja, og det er noe som vi har møtt mye i skolen, at vi har skøytedag, og så er det noen lærere som tar med seg noe ekstra skøyter i. God tanke om at alle skal få lov til å delta, det skal være gratis og sånn, men det å ta imot skøytene til læreren er ikke nødvendigvis noe godfølelse. Så det er så viktig at de tiltakene vi gjør, at det skal være likt for alle, at man skal ikke skille seg ut, skal ikke ha den skammen knyttet til at man tar imot hjelp. Det er jo et prinsipp vi har i Norge for veldig mange tiltak på nasjonalt nivå. Altså, diskusjonen frem og tilbake om barnetrygd, det er jo en veldig sånn enkel eksempel på det, men ideen er en universell barnehage som skal være tilbud for alle, og som i hvert fall har som mål å sikre en form for sosial utjevning.